Velkommen til Mannegruppa Ottar podcast. Og i denne episoden her så skal det endelig nok en gang dreie seg om bompenger og bompengesituasjonen i Norge, Aron. Yes, I. Og det her er jo noe som du brenner veldig for, Aron. Dette her har du snakket om i hver eneste episode i halvannet år. Altså, er det noe jeg virkelig brenner for, så er det å la folk få lov til å kjøre fritt. Ja, og i forbindelse med akkurat det temaet her, så har vi jo selvfølgelig valgt å ta inn kanskje det mest voksne partiet akkurat nå i disse dager, og jeg snakker selvfølgelig om folkeaksjonen Nei til mer bompenger, yep. FNB. Og det er et veldig spennende parti som er skikkelig on the rise akkurat nå, og tar over mer og mer og mer. Mm. Og i denne episoden her så har vi fått med Otto Våle til å være vår gjest, og han representerer FNB i dag. Yes. Og dere skal få høre mye mer om vår prat med Otto, men først så skal dere få høre litt grann om våre sponsorer. Yes. Og i dag så er det en ny sponsor som gjelder. Ja. Og den skal dere føre litt mer om, men først så må vi jo inn på ukens Patreon. Ja, det må vi. Vi må innom han er jo helt sjef, han som har vært Patreon nå. Ja, vi har en Patreon, og selvfølgelig må Rocky-melodien på når ja, det er Patreon. Vi må lasse opp stemningen litt nå. Ja, ja, og ukens Patreon er Kristoffer Tveit! Med andre ord, han er kalt for Dofferen. Han er lastebilsjåfør for KB Tangentransport. Han studerte ved Notodden videregående skole, hvor han har purt alt som går på to bein. Ja. Han bor i Seljord. Han kjører Volvo, med andre ord. Og han hater bomringen. Ja, jeg tror han hater bomringen. Ja. Det er i hvert fall vi. Og hvis det er noen andre der ute som kunne godt tenkt seg å støtte oss og være Patreon, sånn som Kristoffer Tveit er, yeah, så gå på patreon.com/mannegruppa8r, og der kan dere være med, og i stedet for å gi penger til bommen, så kan dere gi penger til oss. Helt riktig. Og da skal vi bruke de pengene, ikke på oss selv, men vi skal bruke dem på podcasten, som er Norges beste podcast akkurat nå. Absolutt. Og vi kan få den til å bli enda bedre også. Vi skal utvide til video, det har jeg sikkert sagt 40 ganger nå, og vi er on the rise. Vi har kjøpt inn lamper og alt mulig, men vi trenger litt mer. Så gå på patreon.com/mannegruppa8r hvis du vil hjelpe til å støtte Ottar til å bli enda større. Yes, og så ikke minst gå inn på profilen til Kristoffer Tveit, altså Dofferen, og så send han en sånn sexy melding, fordi han elsker sexy meldinger. Ja, ikke noe dick pics, men send gjerne en sexy melding til han. Ja, gjør det. Så, og de som vil sende dick pics, dere kan godt få lov til det også. Ja, send en dick pic, send en dick pic, ja. Men da kan vi jo gå over til litt mer seriøse sponsorer. Ja. Og da har vi jo, som jeg nevnte i sted, desinfeksjon.com, som er vår nye sponsor. Ja, en herlig sponsor. De har funnet ut at Jansen har neglesopp, for faen. Ja, og du dro jo opp en fot her i sted, som den så ut til å ha til å leve sitt eget liv. Altså, jeg stakk tæra mine opp i trynet på ja, sponsoren. Det lukta lik her etterpå. Det lukta lik, og han ordner det. Altså, nå sitter jeg her med en spray, som da gjør at skoene ikke bare blir desinfisert, men de lukter godt og rent etterpå. Ja, og når du får brukt dette her en uke eller to, så tenker jeg den fotsoppen din. Ja. Altså, da ser du som beinet ditt er til en 39 år gammel mann, og ikke en 89 år gammel mann, som du så ut når du dro opp den foten i sted. Ja, men takk Gud for at jeg bare er 38, tenker jeg da. Ja, for du har ikke blitt 39 enda. Nei, jeg har ikke blitt det enda. Så der måtte jeg bare sette ned foten nå med en gang, med en neglesopp, og si at jeg har faktisk sopp. Ja, du har neglesopp. Ja. Og så er det en spray til her, som sprayer rett på tæra, som skal massere inn. Mm. Og det gjør da at du må gjøre dette her morgen og kveld. Og da, etter forhåpentligvis et par ukers tid, så er det jo 90% bedre enn dere var. Det tror jeg det er. Og her kan dere også få produkter for å avbakterisere eller desinfisere overflater, hender, hva enn det skulle være. Jeg testet dette her i sted også. Hendene mine er, jeg er sånn der som har helt OCD for hendene mine. Hvis jeg er på do eller et eller annet og tar i dørhåndtak, så jeg føler at jeg må vaske meg på hendene. Ja. Med en sånn spray i lomma, så slipper du å gå rundt og tenke på at du må vaske deg på hendene hele tiden, for da er jeg bare sprayer på hendene. Ja.
Så slipper du å bli syk av at andre er syke rundt deg, og du slipper å få revbakterier i munnen når du klør deg på tennene og sånn. Ja, så det er veldig greit. Gå inn på desinfeksjon.com, og der finner du alt av sånne type produkter. Ja, dette er helt rått. Dette er noe jeg egentlig har savnet en god stund, uten at jeg har ikke visst at jeg har neglesopp engang. Altså, det kunne ha utviklet seg til å bli helt katastrofalt om noen års tid, for det har jeg helt sikkert gått med helt siden jeg var drittung og spilte fotball. Ja, det så jo rett og slett ut som du hadde fått noen sånne liktær. Ja, det så ut som noen bare hadde... Ja, altså det, jeg tenkte amputasjon med en gang jeg så den foten. Jeg begynte å bli litt nervøs med en gang jeg fikk smørt dette her inn, og tenkte bare, wow, hvorfor har jeg ikke gjort dette her før? Ja, det tenkte jeg når jeg så foten din. Ja. Så det, ja, desinfeksjon.com kommer til å hjelpe deg, og hvis det er noen andre der ute med neglesopp, som 70% av den norske befolkningen har, så gå inn på desinfeksjon.com, og der kan du bli kvitt, altså. Ja, altså, hvis du lurer på hvorfor damer ikke stikker tærer inn i kjeften, det er fordi at du kanskje har sopp under neglene. Ja, ikke sant? Sopp er godt på pizzaen, men det er ikke så godt i munnen hvis man har fotsex. Helt riktig. Ja. Og da må du bare bruke det produktet her. Helt riktig. Utenom det så er vi også sponset av Drøbak Parkettsliperi. Du riper, vi sliper over hele Norge. Ta kontakt på Facebook. Ja, vi er sponset av Staut Barberstue også i Tønsberg. Stautbarber.no. Jep. Og så er vi sponset av GameOn.no, hvor mannegruppa Ottar-medlemmer får 15% avslag på luft- og gassvåpen hvis de bruker kodeord Ottar2019 i nettbutikken. Yay. Luft- og gassvåpen, og dem er Nordens største. Helt rått. Og da har vi rett og slett kommet igjennom denne ukens sponsorer og Patreon og alt sammen. Ja. Så da er det selvfølgelig bompenger og politikk det skal gå i nå. Og yes. Det her er jo et svært, svært tema, som dere skal få høre mye mer om etter introen vår. Kai Eriksen har kanskje vært en av Norges minst populære menn de siste dagene. Han er nemlig grunnleggeren av mannegruppa Ottar. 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 Mannegruppa. Yes, da er vi i gang, og jeg bare sier velkommen til mannegruppa Ottar Podcast nok en gang. Yes, vi har med oss en representant fra folkeaksjonen Nei til mer bompenger. Velkommen til oss, Otto Våle. Herlig, tusen takk for at jeg kunne komme en tur. Det er veldig kult å ha deg på besøk, og akkurat nå, altså, vi trodde egentlig ikke at bompengeringen kunne bli en mer snakkes for et år siden enn det var da. Og her sitter vi et år senere, og vi har jo hatt en podcast tidligere om bompenger vi også. Mm. Men nå er det jo, det har tatt helt av. Hvordan er det deres respons har vært på å starte et parti som på en måte går imot det med bompenger og sånt da? Nei, hva skal man si? Den har vært helt utrolig. Det får jo bare større og større oppslutning over hele Norge. Mm. I Bergen også er vi faktisk størst. Mm. Slå den. Ja, det er sykt. Og Stavanger, det er jo full fart fremover. Ja, perfekt. Og jeg er fra Sarpsborg. Vi rekker dessverre ikke å stille til valg der nede i år, men Sentio hadde en måling der nede. Ja. Selv når vi ikke stiller til valg, så fikk vi faktisk en oppslutning på 4,6%. Det er ganske rått. Det er, det er historisk, kaller vi det. Ja. Ja, det er rett og slett historisk, og det at situasjonen har blitt sånn at et sånt parti kan komme ut fra intet og bli såpass store, det viser jo at noe har jo gått gærent her. Ja, helt klart. Folk er, skal vi kalle det på godt norsk, møkklei, skal vi si det sånn. Ja. Det er jo ikke demokrati lenger akkurat dette her greiene her sånn. Jeg kaller det diktatur. Vi blir pålagt avgifter overalt. Ja, ja, helt klart. Og det med bommen er jo liksom ikke bare en liten avgift. Enkelte mennesker ender jo opp med å betale tusenvis av kroner i måneden, og man skal ikke lenger til min co-host Aaron her for å finne en person som bruker tusenvis av kroner i måneden på bommen. Ja, det er svinedyrt. Jeg sjekket nå sist hvor mye jeg var siste måned var på. Den var på 8700 kroner i bompengepasseringer. Så for meg så har det raknet totalt oppe i topplokket når det gjelder hvorfor skal vi betale dette her. Altså jeg sitter hele tiden sitter i bilen og tenker bare, faen i helvete, vi må gjøre noen ting. Og så
plutselig så vokser mitt hjerteparti Folkeaksjon Nei til mer bompenger. Bare sånn. Og det gjør så jævlig godt, for dette her er jo ikke menneskelig, Otto. Nei, det er ikke menneskelig. Jeg fikk faktisk en telefon fra Mental Helse her en stund tilbake, og de har jo fått allerede bekymringsmeldinger fra sine medlemmer, og deres medlemmer, det er klart, de sliter den som mange kan gjøre perioder i livet, og de mister den her tryggheten sin, at de kan reise et sted, de ser at de ikke har råd til det faktisk. Ja. Friheten er innskrenka. Altså man får ikke reist og besøkt sine venner fordi at man tenker plutselig over at nei faen, off, nei, da må jeg gjennom bomringen 2-3 ganger, og så skal jeg gå gjennom bomringen 2-3 ganger hele måneden. Det har jeg ikke råd til. Nei, altså det verste er jo altså familier da. Ja. Ta en familie, da, 5 stykker, 2 voksne, 3 barn, ikke sant? Og de begynner å komme opp i alderen av 5-6 år, og det er fotball, det er håndball, det er hockey, det er masse greier. Og vi har jo ikke den her fotballbanen rett på utsida av døra, man skal jo på køpper etter hvert da. Ja. Og så da går jo kjøring og sånt, det går jo på rundgang med foreldre. Mm. Og da plutselig en dag så kan jo en mor eller far si, nei, dessverre gutten min, vi har ikke råd til å være med lenger. Nei. For det koster så mye å kjøre frem og tilbake. Ja. Det er jo ikke sånn det skal være i dette samfunnet her. Vi skal jo ha bevegelsesfrihet. Ja, det er helt på trynet. Altså, her på Tyson, hvor dette studiet er, så er jo da innlosjert av bomringer. Det er 3 bomringer rundt her sånn, og jeg må ut av 2 av dem for å komme meg bare bort til kebaben på hjørnet. Ja, jeg endte jo opp, altså jeg reiser jo inn til Oslo for å ha de podcastene her fra Sandefjord, og det er jo en hel hev av bommer bare innover. Før så var det liksom i byene, når jeg vokste opp, så var vi liksom, vi hadde en i Drammen, og vi hadde en som kom i Oslo når jeg var barn. Nå er det liksom, alle byer har bommer fått. Det er liksom blitt et nasjonalt problem. Tidligere så var det et problem i storbyene, nå er det et problem overalt liksom, at det blir finansiert på den måten her. Det er jo disse bypakkene som folk er forbanna på. Ja. Det er ikke sant? De dukker jo opp overalt. Jeg er fra Sarpsborg, jeg kjørte jo inn hit nå i stad, gjennom 2 bommer, altså 3 bommer, jeg vet ikke, dette er nye system her, men det koster meg 70 kroner i en vei. Ja, det blir for drøyt. Minst. Ja, og så skal jeg ned igjen nå, og så er det bare ta Sarpsborg, altså det er planlagt da, en bypakke rundt Sarpsborg. Du skal til og med en gang du kjører av motorveien der nede, bling, og så vet vi ikke hva det koster lenger heller, for det er ikke skiltet noe. Nei. Men jeg og min kone, vi satt og regnet ut litt i randet. Hvis vi tar den summen som er planlagt der nede, hun skal frem og tilbake til jobb, hun må kjøre, for det er jo ikke busskommunikasjon dit hun jobber i Halden, vi bor i Sarpsborg, hun må kjøre. Og jeg kjører en del, frem og tilbake, så på 25 år da, som dette er planlagt, det skal stå, holder det fast. Vi snakker om at vi må betale nærmere 1 million kroner til sammen. Fy faen. Det er helt vanvittig. Ja. Så folk må begynne å regne og se litt, Anne. Ja, se hva de kommer til å betale på denne perioden som det er planlagt å stå. Ja, for meg da, så ble det sånn at jeg pendlet veldig mye på grunn av akkurat denne podcasten vi sitter på her nå. Og jeg løste det ved å kjøpe elbil. Altså, jeg fant ut at jeg har ikke råd til å... Altså, det hadde kostet meg så enorme summer med drivstoff og bommene og alt mulig for å gjort dette her, at jeg fant ut at det er billigere for meg å ha en Tesla. Men det er fælt at det skal bli sånn at du må gå til sånne tiltak som det der, på grunn av at det er så dyrt å bare kjøre gjennom bompengeringen, sånn som det har blitt nå. Men en ting jeg tenker på da er at, for vi har jo hatt flere gjester her inne hvor vi har diskutert bompengeringen, vi har jo egentlig diskutert bompenger med nesten alle. Ja, nesten alle må nesten svare for seg selv. Ja, og det er liksom blitt mannegruppa-greia, at vi kjemper imot på en måte, men det er jo mange som har foreslått da å dytte, altså for litt av greia er hvordan skal vi finansiere veier i Norge? Så det er jo mye av spørsmålet her da. Og mange da har jo foreslått at man har, akkurat som man har datatrafikk på en mobiltelefon, så betaler du for eksempel for antall kjørte kilometer, at det er en greie. Per Sandberg, han nevnte vel at han ville ha det inn i drivstoffet, sånn at det skulle bli sånn at de som kjørte mer, betalte mer for vei enn de som kjørte mindre, og greit nok det. Det kan jo i hvert fall ikke bli verre enn det er nå i dag.
Nei, men vi må se litt på disse her avgiftene som vi betaler for diesel og bensin, da, for eksempel. Ja. For det ligger en avgift inni der, du så gjør det. Allerede så betaler vi jo faktisk en veiprising for antall kjørte kilometer, gjør vi ikke det? Vi gjør det. Skal vi få en avgift opp på den avgiften, da blir det to veiprisinger da. Vi har jo det nå med bompenger. Altså, vi har jo, det er, bompenger er jo en avgift. Ja, men de pengene går jo ikke til vei. De går til I miljø. Oslo så går det jo 98% til kollektivt sykkel og bygge fine parker kanskje, ikke sant? Ja, ja. Noen møbler ute I sentrum som ingen bruker. Ja. Dette hører jo ikke hjemme noen steder. Pinneved kalles det. Ja, det pinneved. Men jeg tenker sånn, altså hvis dere hadde fått lov å styre nå, eller fått lov til å styre mye av hvordan det skulle vært satt opp, hvordan det dere ville valgt å finansiere veien I Norge? Har dere sett på noe sånn system på hvordan det skal være? Vi kan jo se litt, vi kan titte over til Sverige litt. Ja. Der det vel, det noen rushtidsavgift I Stockholm og Göteborg, og så det noe bom over noen bruer vel, det vel det som jeg tror det fire bommer eller noe sånt, totalt I Sverige. Ja. Hvordan klarer de det der, tror du? Nei, si det. De klarer mye der som ikke vi klarer. Ja, jeg tror det. Det ikke sant? De har ikke så veldig mye høyere skatt enn det vi har heller, men Sverige da, 10 millioner innbyggere, halvparten så mange byråkrater som det I Norge. Ja. Kanskje vi skal se litt på effektivisering I Norge. Ja. Mulig det kan være en grei sak. Ha litt å hente der. Ja, jeg tror vi har veldig mye å hente. Også, man blir jo litt altså, norske folk blir jo provosert da, når vi hører at statsministeren nå har jo altså over 1,7 millioner I lønn. Liksom. Mm. Ja, og flyr privatjet for ditt 30-dobbelte. Ja, og så fjellinjen da, som leier en masse konsulenter da, for å drive noe. Altså, det jo ikke kompetanse hos disse menneskene som sitter på fjellinjen. Da. Nei, du må leie inn konsulenttjeneste for nærmere 300 000 I måneden. Det hører jo ikke hjemme noen steder. Nei, det må være noe innsatt der, for at han, som da, Sindre, som da sammen med Erna, han har helt sikkert snakket med Erna, og hun har sagt da, at det en kjempegod investering, mannen min. Fordi jeg kan hjelpe til å bare la bomringen stå, ja, så tjener du litt mer penger I året. Fordi han har investert I bomringen. Han har 1,5 million han utbetalt I året på bomringen. Ja, ikke sant? Det ligger noen aksjer og vaker der som kanskje ikke skulle ha vært der. Helt riktig. Det hørtes ut som litt sånn, en, hva skal jeg si, at du litt for tett på det for å egentlig skjønne hva jeg mener. Ja. Men jeg tenker på denne delegasjonen som reiste til Australia, da, hvor de skal ned der og studere. Bomringer. Ja, det veldig spesielt, ja. Så det var godt med veldig mye sånn vodka, cola og Baileys og sånn på den her faktura som ble lagt frem da. Ja, de hadde vel kanskje studert den nye rundkjøringsavgiften, tenker jeg, eller lysgrysavgiften som kanskje også skal komme. Ja, ikke sant. Ja. Men jeg tenker på sånn som, du snakket jo om de svenske, nå holdt jeg på å si svenske tilstandene, det ikke akkurat tilstander, men jeg tenker på hvordan de egentlig finansierer veien kontra det vi gjør, for vi I Norge har jo en veiavgift, og vi har jo en hel haug av bompenger, og vi har jo avgift på bilen og på alt sammen. Jeg vet ikke hvor mye av det som går til vei I Norge, men selvfølgelig veiavgiften og bommen skulle jo gå til vei. Ja, altså I Sverige så til og med fergene jo gratis. Ja. Det jo beregnet som en vei. Her oppe betaler vi oss spent I hjel, og så kjører Bastufosen her sånn, da, som er en del av Riksvei 19, som vi sier. Da. Mm. Du betaler her, jeg betaler nå hvis du ikke... Hvis du ikke har brikke I bilen, så betaler du jagge 160 kroner for å kjøre over der. Det tar 20 minutter, liksom. Ja, jeg fikk erfare det når vi hadde intervju med Charter Hilde. Ja. Da måtte jeg over der. Jeg fikk jo hakaslepp. Til og med Teslaen måtte jo betale masse for å rulle over der. Ja. Så det var flaut. Det flaut. Ja, det flaut, altså. Ja, vi blir jo flådd overalt. Men de har bare en veiavgift I Sverige, eller? Jeg tror egentlig de tar det over skattesedderen, ja. Det blitt litt sånn NRK. Altså, bilene koster jo 40% mindre enn de gjør her I Norge, da, jeg vet ikke. Ja, for vi har vektavgift, og vi har moms, og vi har det ene og det andre. Det blir veldig mye til slutt. Altså, ja, men vi kan gå over til vogntog også, da. Ja. Du sier det sånn. Det svære, tunge biler. Jeg har holdt på med dette her I mange herrens år. Ja, at se hva den betaler, 168 kroner bare for å kjøre inn I Oslo. Ja. Men ved siden av dette her, så har vi faktisk noe som heter vektårsavgift. Ja. Etter antall hjul og antall tonasjer og sånne ting som de sitter og betaler også. Det jo helt på trynet. Ja. Helt vanvittig. Og det vet du det som ikke sant? Altså, lastebileier, da, de legger jo bare på prisen. Ja. Hvem som skal betale den? Nei, det jo kunden det da. Det blir jo oss det. Ja. Samfunnet blir jo veldig dyrt å bo I. For, altså, alle tar jo regninger. Altså, hvis du ser på uansett hvem håndverker du bestiller,
så må han jo han betale masse bompenger, og for han kommer jo selvfølgelig mellom 8-4 da det er dyrest, og ofte må gjennom bompengeringen. Ja, får du parkert i Oslo, ja? Det er veldig vanskelig det også, og der kommer, altså det koster jo veldig mye hvis du skal stå i sentrum. Du skal prøve å stå 8 timer i sentrum på Q-park og se hva det koster, liksom. Ja, men de har jo fjernet halvparten av parkeringsplassen i Oslo sentrum. Ja, det er ikke sikkert du får plass. Det er vel ikke en snekker eller en rørlegger som har lyst inn og gjør det her noe jobb lenger, for du må gå og flytte bilen hele tiden. Ja. Ja, det kan jeg bare skrive under på, for når jeg drar på jobb, så er det selvfølgelig da gjennom bomringen, jeg må til grossisten, hente varer. Og så er det selvfølgelig alltid noe som skjer, et eller annet hos grossisten eller et eller annet, og så tar det mer enn en time. Og så må jeg gjennom bomringen igjen for å sette en mann på jobb, og så har vi startet på jobb, og så er det kanskje avtalt en befaring eller noe som skal fikses et annet sted, og da er det gått en time til, da er det gjennom bomringen igjen. Altså det er hele tiden et eller annet som foregår med en eller annen passering, og det går så ut ved lommeboka. Og når jeg har sagt til kundene mine at du, er det noen mer ekstra kostnader, så sier jeg ja, dessverre bomringen kom på faktura. Nei, men det er jeg ikke interessert i. Nei, men da er kanskje ikke jeg interessert i å ta den jobben her, for at jeg er ikke interessert i å betale de 500 kroner i bompenger det koster meg da, til og fra deg i 4 dager, 3-4 dager. Det er jeg ikke interessert i. Nei, men da får du velge noen andre. Men da går du utover det firma igjen som da blir valgt. Det var dem også, ikke sant? Hele tiden. Bompenger, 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 bompenger. Bakt inn liksom. Altså hele i tiden. Alt vi kjøper og handler, så blir jo det her bakt inn. Ja, og så hjelper det ikke å kjøpe seg en elbil heller lenger, for du skal jo begynne å betale der også. Nå er det 50% nå, er det ikke det? Ja, det er noe sånt. Og så er det jo forslaget inn og noe om at de skal fjerne elbilfordelen også, på grunn av at de får inn alt for lite penger. Ja, De får inn for lite penger. De prakker på oss elbiler. Ja, altså konsekvensutredningen av dette her med denne elbilpolitikken og det de hadde, den er jo helt på trynet. Ja. Ikke sant? For de har jo ikke klart å skjønne hva som vil skje når de gir såpass mye fordeler til elbilene. Nei. Ikke sant? Så de går jo minus. Det blir spennende når, la oss si 2025, når de skal ha hele bilparken til å bli elektrisk. Da må jo selvfølgelig avgiftene på elektrisk, på grunn av da skal jo alle ha elektrisk, ikke sant? Du kan jo ikke ha uten moms på alt som er av bil i Norge, og innen 2025 så skal alt være elektrisk. Men da tenker jeg liksom, når dette her begynner å koste penger da, så begynner jo elbilen å bli ganske dyre. Ja, men vet du, vi snakker jo egentlig barnehagepolitikk, vet du. Ja. Bommene skal vekk dem. Ja. Og vi har penger til det. Ja. Det er null problem. Vi har så mye penger på bok, og tilhører ikke det norske folk? Jo, det gjør det. Du snakker om det. Oljefondet. Helt riktig. Mm. Pensjonsfondet, er ikke det de kaller det så fint? Jo, egentlig. Og de vinner litt og taper litt da, når de investerer i utlandet. De driver og leker med pengene våre. Ja. Det gjør de jo. Men hvis vi tar litt penger derfra, det blir jo ikke syns engang. Så det er folk som må sitte og regne på dette her, og så tar vi 0,5% av det som ligger der sånn, så har vi kvittet oss med alle bommene. Mm. Legger vi på 1% til 1%, da, så har vi til å bygge nye veier og drifte veier nå. Ja. Mm. Det er jo ikke verre. Det er ikke verre enn å bare ta en god slump av den store, store slumpen som er der. Og så bare bruk noe litt av disse penger. Ja, jeg synes det. Og så må vi få satt ned avgiftene på bilene våre, så vi har råd til å kjøpe mye mer miljøvennlige biler enn det vi har i dag. Ja, det er helt ikke sant? Og skal vi regulere trafikken inn i byene, da må vi sette opp et forbudsskilt. Da bør ikke sette opp en galge, liksom. Nei. Har du sett forresten utslippene på de nye dieselbilene som kommer nå? Jeg kjører jo Mercedes selvfølgelig. Ja. Og den nye Mercedesen som kom nå, den har jo Euro 6-motor. Mm. Det har vi hatt det på lastebiler i mange år nå. Ja. Den renser jo bylufta. Ja, det er jo renere det som kommer ut igjen av det eksosrøret enn det som man suger det inn. Og det samme gjelder jo på disse her absolutt nyeste dieselmotorene nå. Mercedes var den første som kom med det. Det er helt rent. Ja. Det her blir jo nesten en renere enn en elbil når du tar lufta som kommer inn og gjør den renere og sender den ut igjen. Altså, det er jo helt sykt. Når det går an, da tenker jeg vi må begynne å revurdere bilpolitikken i forhold til dieselbiler. Da. Ja, altså elbiler er veldig bra det, for den som kan bruke det. Ja. Jeg kan ikke bruke det, for jeg kjører jo overalt. Jeg har ikke tid til å stå og lade. Jeg er hytt og gevær. Jeg har ikke muligheten til det. Og vi bor i et vinterland her. Mm. Og vi ser jo det. Det er mange som sliter på vinteren med elbilene. Ja. Og det er jo ikke miljøvennlig å produsere dem heller. Da. Nei. Det har vi hørt, liksom, hvis du ser på alle rapporter som er. Det tar når du ser på det tallet der, ikke for å avbryte deg, men når du produserer et elbilbatteri, så blir det jo brukt mye CO2. Men hvis du har kjørt en vanlig bil i dag i 2 år,
Da har det, altså, hva skal jeg si, når du har kjørt en elbil i to år, da, da har den slippet ut like mye når du har produsert batteri som en vanlig bil kjører i to år. Så etter to år så begynner den å bli miljøvennlig, da, den elbilen. Ja, ja, jeg tror ikke vi skal sitte og diskutere det for mye, for da kanskje vi blir slaktet når vi kommer ut på gata, liksom. Det kan vi ta det, ja. Men jeg tenker på sånn, vi har jo veldig mye grønn kraft her i Norge, ja. Ikke sant? Og vi eksporterer jo enormt mye av det. Ja. Jeg hørte noe tall sånn på 70% og sånn, ja. Ikke sant? Men på vinteren da, så må vi jo importere dette her, da. Det er klart. Gjør vi ikke det, da? Jo. Så da må vi importere strøm, da, og det er jo svart kraft, som vi sier. Ja. Så da lader vi bilen med svart kraft. Ja. Ikke sant? For vi har ikke nok. Nei, nei. Og da forurenser vi andre land. Da kaller jeg oss litt egoister, vi her oppe i Norge. Ja. Ikke sant? I 2025, da. Ja, ikke sant? Mm. Og du så jo nå i vinter, så var det jo faktisk dyrere å lade en elbil enn å tanke en dieselbil. Ja. I en periode. Ja, ja. Ikke sant? Så strømnettet vårt, den påstår at det skal tåle det, men det gjør jo ikke det. Nei, ikke sånn, det er jo ikke nok ladestasjoner. Ikke sånn som det står nå i hvert fall. Nei. Nei. Og så er det jo staten som tjener på lading av bilen nå. De drar inn gode penger der. De drar inn veldig gode penger der, så de konkurrerer jo egentlig med bensinstasjoner da. Ja. Du ser jo de som har hurtigladestasjoner, sånn som Fortum og Grønn Kontakt og de der, altså kilowattprisen her er så høy at det er nesten dyrere å hurtiglade en elbil enn det er å fylle drivstoff. Men sånn som når du lader hjemme, så er det selvfølgelig mye rimeligere da. Men som du sa i sted, de fleste i Norge da, de har så lange distanser at du kommer ikke fra A til B uten å hurtiglade, og da blir det plutselig jævla dyrt når elprisene, eller når det sitter sånne firmaer som Fortum og Grønn Kontakt og sånn, og bare soper inn penger fra vi hurtiglader, da folk ender jo til slutt opp med å kjøpe diesel allikevel, ikke sant? Men hva skal de som bor hjemme i Oslo gjøre da? Som bor jo i blokker, skal vi passe, se opp for ladekabler ut av vinduene liksom? Ja. Hva er det som skjer liksom? Ja, det, der må, sette opp skilter da. Der må det tilrettelegges i borutslagene. Og hvor mange år er det frem i tid? Ja, det, å få bygd ut et sånt nett hvor alle kan lade på Ammeru og sånn i de svære blokkene i Oslo og på Linderud og alt sånt. Det går jo ikke an. Altså, greit nok at vi som bor i rekkehuset sånn, kan ha en sånn i garasjen, men hvis du bor for eksempel på Ammeru da, i Oslo, hvor det er svære blokker, og det er ikke alle som har garasjeplasser eller noe, noen står på gaten og alt sammen, da der får vi problem, ass. Helt klart. Det er jo ikke alle som kan ha elbiler, ja. så det her i 2025, jeg er jo litt sånn elbilentusiast, men jeg skjønner at dette her kan ikke hele Norge ha. Nei, og alle de som da har kjøpt elbil nå, de kommer til å gå på en kjempesmell, for nå er det er opp med bompenger, og det gjelder at du plutselig, du skal ikke få lov til å kjøre i bomringen sånn som du skal kjøre gratis. Ja. Det koster nå 5 kroner utenom rush, 10 kroner i rushen, hvis jeg ikke husker helt feil, men plutselig nå så skal den økes til halvparten av hva en bensin- eller dieselbil koster. Ergo, det koster skjorta å kjøre elbil plutselig også da. Ja, det gjør jo det, og ja. På Finno så står det mange tusen elbiler til salgs. Ja, det er ikke så lenge siden så fikk vi ikke tak i elbiler, så vi på ventelister overalt. Mm. Det er jo brukte elbiler, ingen som vil ha dem. Nei, så, altså, garantien på en elbil går jo ut etter, altså de fleste biler har 5-års garanti, 8 på batteri da. Når du skal selge en bil da, som er 8 år gammel, så er det ganske sketchy eller litt risikabelt å kjøpe en bil uten batterigaranti. For at hvis det batteri ryker, da er det ikke snakk om 1000-lappen eller 5000 eller 10000, da snakker vi flere 100000. Ja, og så har jo forsikringsselskapene har jo våknet også. Ja. Premien er jo på vei oppover så du suser etter, de har plutselig skjønt at det koster masse penger og ekstra kontra en fossil bil å reparere. Ja, selvfølgelig, og så er det lange ventetider. Og, nei, så det, jeg tror det å ha en 100% elektrisk bilpark i Norge 2025, det er helt urealistisk. Vi bor i et vinterland nå. Ja, jeg har jo elbil selv, men jeg mener det er helt urealistisk. Så jeg tenker, der må du gjøre oss et eller annet, men jeg tror en eller annen gang før 2025, så tror jeg det her kommer til å snu. Ja, jeg tror det. Altså, jeg har mer trua på hydrogen, jeg, da, for å si det sånn, at ja. Det er noe vi kommer til å få i fremtiden. Men vi må ha større kraftverk. Det er enorm energi bare for å produsere hydrogen. Ja. Det er jo det som kommer til å skje. Jeg håper også de nye dieselbilene som vi snakket om innledningsvis, at der vil det på en måte bli mer aksept, da.
For at, som vi sa, de slipper jo nesten ikke ut noe. Altså, det er veldig lite det forurenser, og diesel er jo noe vi har tilgang til i store mengder også. Har du snakket med noen klimafanatikere om dette? Nei, veldig lite. Altså, vi har egentlig ikke hatt noen særlig klimafanatikere inn på podcasten, og det er litt på grunn av både jeg og Aron er litt under den oppfatningen at klimahysteriet er en business. Mer enn noe annet. Ja, altså, jeg kan si det sånn, jeg pratet med en fra MDG, jeg skal ikke nevne noen navn hos det, ingenting, men jeg pratet med en kar fra MDG her for en stund siden, og kom bort til dette her med elbiler og sånne ting, så jeg spurte den jo rett ut, ja, du er jo klar over at flestparten som har kjøpt seg elbil, altså kanskje vi snakker om en 80% har gjort dette bare på grunn av økonomi, fordi det er gratis i bompengene. Ja. Du er enig i det, sa jeg til en. Ja. Ja da, jeg skal være enig i det, sånn. Ja, ikke sant? Så han var helt klar på det. Han også trodde at dette med elbil kom til å forsvinne litt etter. Ja. Det er spesielt. Ja. Jeg tror jo når teknologien for elbiler, altså når vi får større batterier og litt sånn, så tror jeg på sikt at det vil bli enklere å ha elbil i Norge. For i dag så er jo rekkevidden mye kortere enn på diesel og bensin og alt sammen. Ja, men altså foreløpig så er jo batterien er jo for dårlig, som vi sier. Ja. Og vi bor i et vinterland, ja. Ikke sant? Og så kjører oppover Trysiltraktene her og ja, skal oppover til over fjellet og sånne ting, så snakker vi fort kanskje 20-25 minus, og da har du plutselig halvert kapasiteten forløpig, ja, i hvert fall. Ja. Så mye må jo skje på det markedet der. Mye, det blir, mye må skje. Jeg tror vi er 10 år unna at vi kan ikke, jeg mener at teknologien er ikke der i dag for at vi kan bytte ut bilparken til 2025. Det er for tidlig. 2035, ja, da kan det godt hende at vi kan begynne å snakke i den her, for at rekkevidden på elbiler blir jo større for hvert år. Men den er fortsatt ikke stor nok innen 3-4-5 år til at vi kan ha 100% bilpark i et land som Norge. Altså hvis du bor lengre ned i Europa og har, hvis du skjønner hva jeg mener, i kanskje Italia og Frankrike og noen av de landene som har litt bedre temperatur enn oss, så kan du nok ha det. Men i Norge så er ikke det fysisk mulig på grunn av fjeller og temperatur og alt det greiene vi sliter med her oppe. Da. Helt riktig. Hva er planen nå hos dere, det partiet deres, altså dere ønsker da å komme inn i, altså kaste ut byrådet? Ja, altså sånn som altså, Viken fylke da, det blir jo full fart fra 1.1.20. Mm. Vi er jo en ganske flott gjeng, for å si det sånn. Vi har jo Mr. Kopperud som sitter som første kandidat hos oss, og så er vi jo på rekka nedover der sånn, jeg sitter på femteplass. Ja. Så som det ser ut nå, da, så er vi jo godt inne, ja. Og kommer vi inn der sånn, så skal vi bli sterke, og vi skal nok gjøre alt vi kan for å få ryddet opp i bomgalskapen, i hvert fall i hele Viken fylket. Så hvis dere kommer inn og dere får bestemme, hvordan kan dere da få rivet denne bomringen? Altså, FRP, de sa det, ja, vi skal rive bomringen, men det fikk de ikke gjort, for de hadde ikke flertall i Stortinget. Nei, det er jeg fullstendig klar over. De har jo ikke akkurat stått og ljugd sånn sett, altså, det, ja. Siv var jo veldig tøff i trynet, ja. Det var jeg jo, som sagt, så de fikk jo ikke flertall. Hva vi skal gjøre nøyaktig, det er jo litt vanskelig å si, det kommer jo an på hva slags oppslutning vi også får, selvfølgelig. Mm. Ja. Men jo flere som stemmer på oss, jo sterkere blir vi jo. Ja. Og vi skal jo inn i fylket, og så jobber vi opp da mot stortingsvalget da i 2021, liksom. Og så får vi se hvordan det går. Ja. Det hadde vært helt magisk om en av dere hadde stilt som statsminister plutselig. Ja, altså, men det er det som er fint med FNB, da, hvis vi kan si det sånn. Eller, altså, dette her, altså, vi er jo gutta som har vært på gulvet, eller jentene som har vært på gulvet. Vi er folket, rett og slett. Ja. Vi har jo opplevd dette her. Vi er ikke noen sånne broilere, som vi kaller det, da, som sitter på Stortinget og liksom har gått ifra skolen og så rett ut og bare blitt en politiker. Mm. De har jo ikke kontakt i helt tatt med bakken. Liksom. Nei. Vi har opplevd dette her på godt og vondt alle sammen. Vi ser hva som skjer. Ja. Og det som skjer i dag, altså politikere hører jo ikke på de som har valgt dem. Nei, det er jo det som er problemet. Ja. Ja, jeg er veldig enig der. Hvis en samferdselsminister, altså han som har valgt til å bli det, han er egentlig utdannet kokk. Det blir så feil, altså det er mye bedre at en fra folket, en som er for eksempel lastebilsjåfør fra før, en som kan trafikken, en som kan alt det, at han er valgt til å bli en slik minister da. Han er ikke kokk altså.
Nei, men, han er kjøttskjærer, kaller de det. Slakter. Ja, slakter er vel kanskje... Ja. Det står kjøttskjærer hvis du tar den på Wikipedia, også, så står det kjøttskjærer. Ja. Nei, men hva slags erfaring av han da? Ja. Han har jo ingenting der å gjøre. Altså, tidligere så hadde vi jo en samferdselsminister som ikke hadde lappen en gang. Ja. Så, men det er jo samferdsel, det er jo ikke bare vei. Det er, altså, det er jo tog og det er fly og det er jo alt mulig. Ja. Ikke sant? Sånn som jeg tenker i hvert fall, og sikkert flere med meg i FNB også, altså, vi må jo ha inn profesjonelle folk. For eksempel, ja. Da, som Aron sa nå, da, at vi får inn en som har drivet transportbransjen i mange herrens år, ikke sant, har vært bileier, ikke sant, har noe bra kunnskap, ikke sant, at vi får inn han. Mm. Ikke sant? Vi skal jo drive et AS her, sånn. Det er jo, altså, hele samfunnet er jo et AS. Mm. Ikke sant? Det skal jo gå rundt alt sammen. Ja. Rundt han igjen, da, så får han en som har vært flykaptein i mange år, ikke sant? Mm. En som har kjørt tog i mange år, så vet hva dette her er, så kanskje han slipper også å ha 50 rådgivere rundt seg, kanskje det holder med 5. Ja. Så har vi jo spart inn penger der også. Absolutt. Som vi kan bruke på andre ting. Ja, ja. Det er enorme summer man sparer på. Ja, det blir jo litt provosert altså, når vi bytter ut dette her gode norske navnet med vårt norske statsbane over til vi. Jeg synes det blir litt gærent også, ja. Ja, det er helt enig. Hvor mye har dette her kostet, liksom, å bare bytte navn? Var det ikke 300 millioner eller et eller annet sånt? Da, det var det helt hinsides. Det var i hvert fall et par hundre millioner. Det kostet bare å bytte et navn. Ja, og så norske, og så statsbaner, og så ser dette som skjer nå. Nå har de jo begynt med leiebiler i Oslo, liksom. Ja. Begynte å konkurrere med Hatch og Avis. Ja. Hvorfor gjør de det? Ja, hva er vitsen med det? Hva er vitsen med at staten skal begynne å konkurrere med private? Mm. Ikke sant? Ja. Ja, samme har jo skjedd med buss. Vi hadde jo nettbuss og alt dette her greiene her. Ja. Ikke sant? Så de konkurrerer jo med private selskaper. Mm. Jeg synes det blir feil. Det blir helt feil. Jeg synes det er forkastelig at man bruker alt, eller sløser midler på uutdannede mennesker som ikke har noe på en sånn post å gjøre, da, som for eksempel en samferdselsminister som egentlig da er, som du kalte, kjøttskjærer i stedet. Ja. Det blir jo helt feil. Ja, det gjør jo det. Og helseminister da, i dagens helseminister, Høie, han har vel etter hva jeg har skjønt eller lest det, så hadde han noen markedsføring, og så han jobbet på Scandic Hotel. Ja. Har jo ikke kompetanse. Men det finnes jo ikke kompetanse til å være helseminister, altså. Nei. Han har fått utdelt en ministerpost, og for at han skal klare å ha den jobben, da, så må han jo ha en hel haug med rådgivere rundt seg. Ja. Det er jo ikke sånn det skal være. Han burde hatt kompetanse nok til at han ikke trengte å ha masse folk rundt seg, og da kunne kutta en femtedel av hvem som sitter i administrasjonen i Norge, egentlig. Ja, altså, der skulle jo sitte en professor i medisin, eller et eller annet sånt, da, som fikk denne ministerposten, og så fikk han noen dyktige folk rundt seg, som var spesialister på hver sine forskjellige områder. Ja. Da snakker vi. Det er sånn det samfunnet burde vært bygget opp, da. Er det ikke det? Jo, jeg synes det. Og jeg synes det kvalmeste er valgløftene som har blitt gitt rundt denne bompengeringen, og hvordan ingen har egentlig klart å få den vekk. Den har vel egentlig endt opp med å øke. Altså, vi ble jo lovt at hvis de blå og FRP og sånn skulle, hvis de skulle få mer stemmer, så skulle vi bli kvitt bommen. Nei, jeg husker ikke, var det Siv Jensen som hadde direkte løfte om bompengeringen? Ja, hun sa det. Altså, hvis det, når FRP kommer i regjering, så skal det ikke en eneste bomring opp. Altså, det skal rives. Bomringen skal rives. Ja, og det skulle stå gratis på dem. Ja, og hva er det vi endte opp med? Ja, hva er det vi har endt opp med? Og så var det ikke lenge siden nå, så gikk de for 3 nye store prosjekter. Ja. Ikke sant? Altså, de er imot bom, men så stemmer de for det allikevel. Ja. Så det er vel å lure folk litt, er det ikke det? Ja, det synes jeg er... Det samme gjelder jo avgiftene på drivstoff og sånn. Vi har jo alltid blitt lovet at hvis de blå og FRP kommer inn, så skal det bli mye bedre på avgiftsfronten i forhold til kjøretøy, da. Og der har vi jo egentlig endt opp med å ikke se noe forbedring, heller en slags forverring. Og når vi ser det her på bompengene også, så begynner man å lure på hvem kan man egentlig stole på. Skjønner du hva jeg mener? Det er jo ingen, altså man tror at hvis man stemmer ditt og datt, så skal ditt og datt skje, men det er jævlig vanskelig å stole på et parti da, for det er vanskelig å få gjennomslag for ting i det norske politikksystemet. Mm-hmm. Jeg tenker kanskje at vi skulle hatt en slags reformasjon av hele systemet, ja da. Eller en reform av politikksystemet vårt, på sånn som det eller er i dag, så slår jo bare partiene seg sammen, og da er det ikke de som vinner valget engang som ender opp med å styre landet vårt. Helt klart.
Nej, altså, man snakker om, altså, fjern bomringene, så folk redde for at det kommer masse biler inn I byen igjen, og så blir mer og mer forurensning, ikke sant? Men ja. Man må gi riktig intensiver til folket, vet du, ja. Ikke sant? Se svære Hellerudsletta vi har. Hadde vi laget et svært parkeringshus der, som var plass til 10 000 biler der, for eksempel, ja. Og så gikk det busser inn til sentrum, som var billig. Da hadde jeg latt det stå. Ja, da hadde vi tatt bussen da. Så hvis det kostet, det, de som kan ta bussen, ja. Ikke sant? Så kan heller den barnefamilien og de som da kan dem kjøre. Helt enig. Ikke sant? Men du må gi riktig intensiver til folket. Det så enkelt det. Så ok, lite parkeringsplasser, ja. Ikke sant? Folk får ikke parkert, så da må de ta bussen inn. Men da får de mulighet til å parkere gratis, og så får de billig buss inn. Ja. Hva problemet? Nei, det problemet jo det at du sitter feil folk I regjering. Du sitter gamle, syke mennesker der. Vi må ha nye, friske folk inn. Ja, altså, hva skal det med alle de pengene? Vi har så mye penger I dette landet her. Ja. Vi har et rått oljefond. Vi må begynne å investere det I folket. Vi må gi noe tilbake. Ja. Så enkelt det. Ikke sende alle, det greit, vi skal hjelpe verden vi, men vi kan ikke være en verdens sosialkontor. Så enkelt det. Vi må bruke penger hjemme her også. Ja. Eldrepolitikken for eksempel, det jo tragisk. Det rett og slett tragisk. De som har vært med å bygge opp landet vårt blir stua sammen på firemannsrom. Ja. Der ligger de til de dæver. Det ikke bra, det ikke sånn det skal være. Nei, det ikke det helt. Og så synes jeg, med tanke på at NSB da bytta navn, for kan vi ikke bare NSB bare ta tak I saken og så bygge et lyntog da, som går ned til Stavanger, går rett til Kristiansand, rett til Bergen, sånn som I Japan. Når jeg var I Japan, så satte jeg meg på et tog. Det et hvitt, langt tog, så det som en sånn grisesvær anaconda, og det går så inn I helvetes fort, men du fremme bare på kort tid. Ja. Herfra ned til Kristiansand hadde det kanskje tatt en time. Ja, hvis vi hadde fått bygget ut skikkelig, ja. Ja. Helt klart. Når du tar tog I Norge I dag, så ender du opp med å hoppe ut av toget og ta bussen store ja. Strekninger. Buss for tog. Ja. Ja. Midt på sommeren, da alle ferie og det kaos. Ja. Og en annen ting, hvorfor skal alle bilene midt inn I Oslo møtes inne her? Liksom? Hvorfor skal alle bilene inn? Ja. Kommer du fra Trondheim og skal videre til Sandefjord? Altså, hvorfor skal du midt gjennom Oslo stå der og stampe I kø? Hvorfor ikke legge den på utsida av den veien der? Ja, hvorfor lager de ikke noe høl rundt Østmarka og sånn rundt der, sånn, ikke sant? Men avstikker ut, du bør ikke ta så mye av terreng en gang. Nei. Ikke sant? Og hvorfor gjør de ikke det? Få det ned på nedsida. Ja, det ikke rart å bli kø I Asker og sånt, nei, sånn som det lagt opp nå. Jeg har jo sett, det var jo noen nye planer nå, da skulle gå via Hønefoss og sånne ting, de skulle lage en sånn svær ring rundt. Da. Ja. Men det ikke I vår generasjon, vet du. Nei. Det skjer jo ikke. Hørtes veldig omfattende ut. Ja, det veldig omfattende, for da skal du gå fra Sarsborg og så Heler, og så via Fettsund og så videre oppover den veien, og så skal du gå via Gran og Ringerik og Hønefoss og så nedover. Det kommer til å ha ta 40 år, vet du, før dette her ferdig. Du gæren, klart du gjør det. Men hva med alle disse parkeringsplassene I byen? Altså, det har jo blitt folketomt. Altså, folk har jo ikke muligheten til å drive bedrift lenger. Folk må legge ned. Ja, altså, jeg så jo faktisk noe tall her sånn. Fra 2009 til 2018 så det 41 butikker som nedlagt I Oslo sentrum. Så Oslo sentrum jo en kjempetaper. Det går jo bare nedover og nedover og nedover. Ja. Og det som skjer der I Oslo, vet du, hvis folk skal ha råd til å drive ned der, så blir det bare sånne luksusbutikker. Ikke sant? Ja. Alt sammen havner på utsida. Olav Thon har jo stått frem og sagt dette her nå, bilen må vi ha. Dere må skjerpe dere politikere. Ja. Ikke sant? Og det ikke bare, i storbyene problemet. Altså, dette her smitter over til de små byene også. Altså Fredrikstad, Sarsborg, langt også, og folk oppe I nord også som sier, som faktisk på Snap-kontoen min, da, så setter jeg aldri, jeg jo riv bomringen, ja, så får jeg bare med det. Bomringen kan være, den bra. Hvorfor det, den bryr deg? Bryr meg ikke, sier han. Nei, men det det du sier, bare for du har en bomring 5 mil unna der du bor, vente hele byen din ferdig pakket med bomring. Du må våkne opp nå. Du må våkne opp nå. Altså, det ser det plopper jo opp, så jeg, altså, bomringer, altså galger, kaller jeg det, overalt, hele tiden. Det som har skjedd nå de siste årene som nå,
norske folk reiser ikke på bilferie I Norge lenger, vet du. Nei. Det har vi ikke råd til. Nei. Nei, jeg også Ikke sant? Vi velger Sverige og Danmark. Det mye det, ja, ja. Ja og, der, og da bruker vi masse penger når vi på ferie også. Ja. Ja. Ikke sant? Det bedre at vi legger igjen I Norge enn at vi legger igjen I andre land på grunn av bommen skal redusere ja, altså, vår fremkommelighet. Ja, altså, så sier de at hvis vi bruker 100 milliarder der til å nedbetale disse bommene og fjerne alt dette der greiene, så blir det kraftig inflasjon, sier de. Mm. Ja, gjør det. Den merkes ikke, for vi bruker pengene vi investerer I eget land, ja. Ikke sant? Og så får vi norske folk til å reise rundt I det vakre landet vårt. Ja, vi har jo utrolig, vi har jo verdens vakreste land ja, det, å feriere I. Ja, det og det jo tradisjon her. Ja, og det skal koste deg flere tusen kroner, bare ekstra, bare for å ta deg en tur. Jeg tror vi skal gå til Gallepiggen, så tror jeg det bortimot 600-700 kroner I bompenger. Altså, du rekker ikke å kjøre motorveien før du får en overraskelse, før du kommer ut av en annen tunnel. Ja, ja, ja. Og da kan jeg bare fortelle deg en ting, at jeg ble så forbanna når jeg var på tur, og så står det på... På skiltet mitt så det noen bokstaver som jeg kan ta en sånn svart type-bit på, så kan jeg bytte om hvordan skiltet om det en E eller om det en F, det ingen som finner ut av. Så da stoppet jeg inntil veikanten en god avstand før bomringen, og tok på en sånn type-bit, tok av brikka, og kjørte igjennom, og skjulte trynet mitt når jeg kjørte igjennom, og det var en utrolig deilig følelse. Det tenker jeg. Ja, det... De pengene jeg sparte på det, kjøpte jeg meg en is for etterpå, og det veldig god samvittighet for etterpå. Var premien liksom. Ja, det var premien. Ja, det var skikkelig greie. Sneik I bomringen. Etter den podcasten her nå, så ringer sikkert Polter fra ja. Hordaland et eller annet. Helt sikkert. Hva skal vi ta her liksom? Det, det finnes noe annet som heter car flip sign, så, eller plate sign, som vi kan bestille, og da kan du bare trykke på en knapp inn I bilen, så snur de skiltet, og så kan du trykke på den igjen, så snur de igjen. Ja, ja, ja. Det kommer bare til å bli mer og mer av sånne ting, men det jo ikke bra det heller, for det skal ikke være ikke sånn. Vi kan ikke gjøre det sånn, vi kan jo ikke det. Men det bare, som du nevner, du ute på tur og kjører, jeg har familie på Møre. Ja. Når disse nye motorveiene klar nå, vet du, forbi Hamar og videre oppover, ja. Jeg bor I Sarpsborg, tur retur, så kommer det meg på over 800 kroner sikkert å besøke familien min. Ja. Det mer enn jeg tanker I diesel, det. Ja, det sykt. Det faen meg sykt. Da blir det gærent, vet du. Ja. Ja. Det mye billigere å fly til London. Ja, men, det, altså, men politikken gæren. Jeg så jo sånt innlegg fra Stavanger her sånn. Så var det en familie som testet, som bor ute på Jæren, og så skulle de inn til Stavanger sentrum. Mm. Så de oppfordret jo å ta kollektivt. Ja. Det jo det. Så de gjorde det. De tok kollektivt. Nå satt de og regnet på det etterpå. Det var dyrere enn å ta bilen, selv om alle bompengene. Det leste jeg. Ja, det var det jeg skulle inn på I sted når vi nevnte T-bane. Altså, jeg tror at hvis du skal løse det problemet I Oslo med at det så mye trafikk I byen, og det jo mye av grunnen til at de har den bommen sånn som de har det, og at de legger ned parkeringsplassene. Men jeg tror at det, la oss si at du hadde halvert T-baneprisen og halvert buss- og trikkprisene. Problemet hadde vært løst nesten over natta, altså. For alle, altså, alle da kunne finne på å satt bilen på en pendleplass og tatt på toget. For det så mye enklere, ikke sant? Ja, lage de knutepunktene da, som vi foreslår. Ja. Lag knutepunkter på utsida av byene. Det kan du gjøre I alle byer, det. Det jo ikke noe problem, det. Nei, jeg skjønner ikke hvorfor de ikke kan ta litt av pengene vi har I statsbudsjettet vårt og dytte inn sånn at vi kan få billigere T-bane og buss. Ja. Hadde, jeg tror mye av miljøproblemet hadde vært løst da. Altså. Ja, altså bilen jo ikke et, det jo ikke luksus lenger. Det vi må ha det. Samfunnet lagt opp sånn I dag. Så enkelt det. Ja. Ikke sant? Men altså, det måten de gjør det på I dag, at de skal flå deg for hva minste du gjør, og de foreslår veiprising, altså det, skal de forfølge deg? Ja. Se hvor du beveger deg, liksom? Jeg tror ikke det norske folk godtar dette her, rett og slett. Hvis det sånn at man ikke da får rivd bomringen, kunne du ikke, altså, hva alternativet da? Alternativet, hvis vi ikke klarer å få rivd det helt, jo så klart å få redusert det så mye som mulig. Ja. Ikke sant? Men det jo som vi sier, altså, kommunene trenger jo penger til å bygge veiene sine. Og det tar de jo altså, fra kommunen og budsjetten I kommunen. Mm. Og vi mener jo at det kanskje burde en lovendring til her da. For vi betaler såpass mye I bilrelaterte avgifter, så kanskje staten kan gi litt mer penger tilbake til kommunen, slik at de kan bygge ut veiene sine og holde dem I like. Ja. For eksempel. At mer var over skattesedderen, kanskje? Ja, mer over skattesedderen. Altså hvis vi kanskje legger på 300 kroner, 400 kroner I skatten på alle sammen da. Ja. For alle bruker jo veien, ja. Selv om du ikke har bil. Ja, du tar også, en taxi, du tar en buss. Når du kjøper du bruker jo veien alle sammen. Når du kjøper en flaske melk, så har jo den kommet via veien ennå. Ja, den har jo hvis du, det. Hvis du setter det på spissen. Ja. Mm.
Så alle bruker veien, og så gode veier, det klart, og så trafikksikkert, mindre drepte, bare det drepte, ikke sant, på dårlige veier, det koster jo samfunnet enorme summer, så jeg for at vi skal bygge ut veier, det må vi fortsette med, det blodårene i samfunnet, ja. Så det må vi ha. Ja, jeg helt enig. I stedet for å, altså hvis man ikke skulle få drive dem, så hadde jeg hadde sagt ja til å betale 200-300 kroner i måneden med fri passeringer, kan kjøre så mye jeg vil gjennom. Det greit, men ikke 8700 kroner. Nei, det blir feil. Det blir helt feil. Jeg bidrar gjerne med 200-300 kroner i måneden. Ja, det er helt greit. Det tror jeg alle gjør for å si det sånn. Mm. Ikke sant? Men nå har det kommet så langt at folk vurderer å slutte jobben sin. Ja, eller det må slutte jobben sin, for de har ikke råd. Ja. Vi kan ikke fortsette sånn. Nå må disse her broilere begynne å våkne opp litt, rett og slett. Altså. Når det går utover barnefamilier som ikke får delta på aktiviteter fordi at de ikke har råd. Nei, nå er du kjip, Aron. Vi har tross alt Facebook, vi har FaceTime, vi har Skype. Ja. Vi kan ha et sosialt liv der, kan vi ikke det? Ja, vi kan bare sitte hjemme og råtte med seg. Er du ikke moderne? Ja, ikke sant? Nei, på juleselskaper i fremtiden så er det sånn at... Ja, vi tar juleselskapet på Skype. Vi tar en snap i sammen der. Skål, gutter. Det blir bra. Ja, sitte med hver sin grandiosa og telefoner og FaceTime og bare se bestemor, se på den gava jeg fikk, tusen takk for gava bestemor, og så vise, det blir jo bare for dumt. Altså det er rett og slett, det er ikke, altså, ut og spise middag med dama, så når jeg kjører gjennom bomren, så tenker jeg, vet du, faen den middagen, du kunne ikke bare gått på Rema, gå og kjøpe meg noe mat der, sånn, så kunne du lage den hjemme i stedet, for den bomringen, den ødelegger turen ned til byen. Ja, og dem har jo sikkert lagt på prisene, dem må jo få dekket opp. Ja, for de skal jo ha maten sin inn. Så maten din blir jo dyrere på grunn av bommen da? Egentlig så blir jo den bommen, altså den summen du betaler, ganger seg egentlig 3 ganger den, vet du. Når du skal gå og kjøpe varene i butikken igjen. Mm. Det er jo det som skjer. Ja, det blir jo ringvirkninger i hele veien da. Ja. Så jeg tenker den må jo gjøres nå. Og det store spørsmålet er egentlig, hva faen skal vi gjøre? Vi må stemme FNB, tror jeg. Ja. Bli store og sterke, for dette er jo folk som brenner virkelig for å få fjernet det. Ja. Ikke sant? Ja. Og første pri for oss nå fram mot lokalvalgene, det er bompenger. Ja. Bompenger, bompenger, bompenger. Vi skal gjøre alt vi kan. Vi må ha masse oppslutning, så stem, folkens. Ja. Gjør det. Benytt den stemmen. Ja, for Guds skyld. Og for Guds skyld. Også, det er jo mange kommuner som har lokallag som stiller til valg. Ja. Og det er jo 4 fylker. Så hvis det ikke er lokallag der dere er, så stem på fylkestinget i hvert fall. Ja, altså det er et parti du burde stemme på nå, det er FNB. Det er ikke noe annet snakk om. Bergen, det er tatt over i Bergen, det tar over i Oslo, det kommer til å ta over hele Norge. Det har aldri skjedd før at et parti har kommet så høyt opp på så kort tid. Det har aldri skjedd før, det er historisk. Og du ser disse etablerte nå, de sitter og skjelver. Ja. Og de går nå ut og sier vi har hatt en feilslått politikk. Det står til og med Erna og Solberg også liksom. Mm. Og AP da, altså hvis du ikke vil ha bompenger, så kan du ikke stemme på oss. Det sa jo Støre på TV her. Ja, det er ikke noe som stemmer på han. Så det er ikke aktuelt liksom. Nei, det er jo helt sykt. Men jeg, for eksempel, jeg er klar, jeg er veldig opp på at vi må ha et godt miljø i byene. Selvfølgelig, men vi må ikke sette opp bompenger. Det går an å sette opp forbudskilt og innkjøring. Mm. Og så går det an å egentlig rive den, men det er jo litt ulovlig det også, før det er lovlig at den ikke skal rives. Selvfølgelig, vi kan ikke oppmuntre til ulovligheter for å si det sånn. Og nå har altså det har vært mange sånne grupper, Facebook-grupper, vært mye demonstrasjoner rundt omkring i mange byer i Norge, og du ser det skjer jo ikke noe, men vi trenger de også, selvfølgelig. Ja. Men det som er, altså nå har vi fått FNB, nå gjør vi det på demokratisk riktig måte, for det er jo det vi nordmenn har blitt lært opp til. Ja, vi er vikingene, og så er jo litt borte, liksom. Det er lenge siden, ja. Så det er lenge siden. Ja. Så det er jo noen av oss igjen, da. Og vi er jo litt grann der, vi som har startet opp med denne her folkeaksjonen, liksom, og vi som brenner for å starte opp lokallag og sånne ting. Så Aron, du må jo dra til Drøbak, synes jeg. Ja, jeg skal ta over Drøbak. Jeg skal prøve å få kommet meg inn i politikken der og ta over.
Vi hjelper deg i gang, vi vet du. Takk skal du ha. Vi holder kontakten, så ja. Loser vi dere innover. Ja, det dette blir moro, Aron. Det helt nydelig. Ja. Den dagen de sier på 9-nyheten at nei, nå det ikke noe mer bompenger, men det koster x antall 100 millioner kroner å rive dem. Det bare, du på, vet du hva? En time etter å ha sagt det på 9-nyheten, så hadde gutta gått og rive den skal gratis. Vi, da tror jeg vi skal få en skikkelig dugnad på det. Ja. Og det er nok av entreprenører rundt omkring i landet som er rimelig enige med oss. Ja. Ikke sant? Så dette her skal vi rive ned på en pen og pynte måte. Vi skal ikke se at vi har vært der etterpå. Nei. Så det er ikke noe problem det. Nei. Nei. Jeg er helt enig. Nei, dette må, det er noe jeg brenner for, så er det det bompengreiene. Jeg klarer ikke å få det ut av hodet engang. Jeg tenker bare, hvor langt kan de dra det, liksom? Altså, er det lov det de har gjort? Det står ikke engang pris på hvor mye det koster å kjøre gjennom bomringen. Nej bare det da, alt er jo blitt en sånn skjult agenda ser ut sånn. Ja. Du må gå på nett nå og så sjekke. Så skal jeg gjøre det mens jeg sitter og kjører? Nei, det er faen ikke lov det heller. Nei. Jeg må vente til jeg kommer hjem. Skal vi se, og jeg kjørte altså ifra Sarpsborg, og jeg kjørte også til Stavanger. Så må jeg begynne å tenke, hvilken nettside skal jeg inn på nå for å se hvor var det jeg kjørte? Voldsomt klarte. Ja, hvor mange bommer var det jeg kjørte gjennom? Ja. Ikke sant? Det blir jo litt gærent. Så bare den skjulte agendaen der sånn, den er ikke bra. Nei. Og nå har den blinkende lampa blitt borte også, vet du. Den har kostet så mye å drifte det. Nei, er det omvendt psykologi? De skal ikke se at vi kjører forbi bommen, for vi blir så forbannet hver gang det blinker, liksom. Ja. Hva er det som skjer? Mm. Nei, det er jo blitt et samfunnsproblem, da. Det er rett og slett blitt et samfunnsproblem, og jeg føler at det her må det gjøres nå. Og det er selvfølgelig vi oppmuntrer jo alle som hører på nå, uansett om man er politisk engasjert eller ikke, så er det en måte å bli kvitt bommen på, og det er jo det å sette seg inn i dette her, og når man stemmer sånn som FNB også, så viser man på en måte motstand i denne saken her. Ja, altså eneste som vi hører hele tiden, altså de etablerte da, det er en slags parti, dere må ikke finne på å stemme på dem, sier de. Nei. Men jeg skal love dere alle sammen som sitter og lytter her sånn, vi har et kanonbra program. Det kommer etter lokalvalget nå, så kommer det for fullt. Så vi har et kanonprogram, så det er ikke noe sånn der parti som blomstrer opp og blir her i partiet, og så forsvinner vi igjen. Det er ikke sånn det er dette her. Vi har med oss store, dyktige, kraftige aktører i dette her sånn, så dette skal bli kanonbra fremover. Ja. Så bare å engasjere dere, alle som vil. Ja. Og er det noen av dere som sitter og lytter her nå, som har lyst til å engasjere dere i dette her sånn, ta gjerne kontakt med meg på Facebook, så loser jeg dere videre. Ja, Otto Våle med to A-er. Dobbelt V-A-A-L-E. Da finner dere meg der sånn. Så har du lyst til å engasjere dere, og dere har noe dere har lyst til å si, så er dette rette måten å gjøre det på, i hvert fall. Ja. Det er rette veien å gå. Det er den veien her vi må gå, for hvis ikke så kommer vi ingen vei. Ja, nei, altså dette, altså FNB av folket for folket, det er motto vårt, ikke sant? Vi er gjengen som kommer fra grasrota, og som jeg nevnte i sted, og dette her, vi kan bare bli sterkere, for å si det sånn. Nordmenn nå er jo sånn som, altså, hvis du ser på andre land i Europa, sørover og sånn, når det er noe man er misfornøyd med, da brenner man biler, og man setter nesten byen i fyr, ikke sant? Jeg sier ikke at vi skal gjøre det, men det jeg prøver å si er at vi nordmenn, vi har mistet den vikingen i oss, som du snakket om i sted, Otto, og den vikingen må vi få tilbake, og jeg sier ikke at vi skal gå rundt og være helt gærne og gjøre masse ulovlige ting, men det vi kan begynne med er å vise motstand da, ved å gå inn og rett og slett stemme på noen som vil ha bompengeringen vekk. Ja, det altså det, jeg sier at vi har jo egentlig blitt veldig bortskjemt i landet her, vet du, for vi har så mye penger, ikke sant? Så vi har et system som fanger oss opp hvis vi vil, hvis det skulle skje noe, ikke sant? Sånn har vi blitt dessverre. Vikingen er borte i oss, og det er den som må graves fram igjen. Det er ikke sånn, vi skal ikke ta fram sverd og skjold liksom, og så fly på. Vi er jo et snilt folkeslag, det er vi jo kjent for, men nå må vi stå sammen. Ja, vise litt motstand til ting vi synes er urettferdig, ja. Og her er det en ting som jeg tror 90% av Norges befolkning synes er urettferdig. Faen, vi må stå sammen og fjerne den bommen, tenker jeg. Det blir så store forskjeller, sosiale forskjeller, rett og slett. Så, altså de rike, de bryr seg ikke om dette her, men de som barnefamilie, de som sliter litt, det ødelegger det sosiale samværet med alle sammen. Ja. Og så er det jo spurt om at vi kunne ha en folkeavstemning til bompengen, det ble jo også blankt avslått, og diverse hva skal jeg si for noe, demonstrasjoner, altså nektet at de ikke kan ha disse demonstrasjonene. Ja. Så det er jo noen skjulte krefter her som virkelig ønsker at vi skal bli tatt med buksa nede. Ja, nei, altså du så jo Cecilie Lyngby,
da, og så ble jo fratatt lappen og bøtelagt og full pakke, og selv om demonstrasjonen var jo lovlig. Ikke sant? Ja, stemmer det. De påstod at du hemmet trafikken, og det var masse greier. Ja, hun skulle ta... Dette er ikke demokratisk lenger, vet du. Ikke sant? Heia Cecilie Lyngby, du er helt rå. Hadde jo Cecilie Lyngby her i episode 4 på vår podcast, og hun har jo bare tatt dette her så langt som du kan ta det, og hun har jo blitt kjendis nå. Ja. Og en helt, rett og slett. Selvfølgelig. Så det er veldig gøy å se, og det er jo veldig gøy å se hva dere har fått til også, at dere har vokst på den måten dere har fått til. Ja. Det er inspirerende å se at noen tør å ta tak i ting, da. Ja. Fordi, og vi trenger jo hjelp også, som jeg sier, ikke sant? Så melder inn og støtter oss opp, liksom. Ja, helt enig. Helt og det er jo det som skjer nå, alle sammen her nå tar jo alle pengene fra egen lomme, bare for å hjelpe dere, rett og slett. Og dette koster, det gjør det altså. For de som hører på nå, som er litt sånn nysgjerrig på folkeaksjonen Nei til mer bompenger, hvor er det man kan lese mer om hva dere står for og hva agendaen er da? Gå inn på Facebook, bare gå på linja, skriv FNB Norge, så kommer dere på hjemmesiden vår. Ja. Der finner dere masse, og der kan du trykke på lokallag og sånne ting, og da finner du alle lokallag. Gå inn og trykk på medlem, så får du all informasjon hvordan dette her foregår, så dere kan lese alt mulig. Og vi har et sånn standard partiprogram for hele landet som ligger der forløpig. Ja. Som sagt, etter lokalvalget nå, så kommer alle disse her... Altså, programmene for hvert lokallag kommer til å komme mer og mer. Ja, godt å høre. Det blir spennende å høre, ja. Jeg tror vi skal runde med det. Nå har vi holdt på en times tid, og det har jo vært super interessant å prate med deg, og veldig inspirerende også, egentlig. For at det er så ofte at vi nordmenn bare finner oss i dritten. Ja, nå må vi våkne, folkens. Vi må få rivd den dritten her sånn. FNB, stem det nå. Ja. Gå inn på Facebook, sjekk ut Folkeaksjonen Nei til mer bompenger. Der har de siden sin, og der finner du lokallagene også. Og det er bare å engasjere seg for folk som har litt energi og har lyst til å jobbe imot bompengeringen og jobbe for FNB. Gutta på gulvet, dere blir hørt. Dere gjør det. Jeg sier tusen takk for at jeg fikk lov til å komme hit. Bare hyggelig. Og husk nå, nok er nok. Ja, er ikke det? Det er motto. Det er motto nå. Nok er nok. Ja. Med det sagt så tror jeg vi skal runde av, og når vi runder av en podcast så har vi alltid et sånn Ottar-brøl som vi har, som du sikkert ikke har hørt før, Otto. Den har jeg ikke. Nei, det foregår sånn at vi bare teller ned 4, 3, 2, 1, og så bare roper vi alle sammen Ottar i kor, og så slutter vi av podcasten. Jeg er med. Ja, det høres veldig bra ut. Dere der som hører på også, jeg synes dere som sitter i lastebilen og hører på podcast, eller om du sitter på kontoret med headset, vær med og rop Ottar og få naboen til å lure på hva i helvete som skjer der. Det synes jeg alle skal gjøre. Film det gjerne og legg det på mannegruppa eller på Snapchat. Eller vi er kjempestolte av å høre at mange er med på Ottar-brølet. Ja. For vi er ikke alene om å være... om å kjempe imot urettferdighet. Uansett om det er bompenger eller om det er noe annet, så synes jeg vi alle skal stå sammen om det. Og enten om det er mannegruppa eller kvinnegruppa, så kjemper vi for en sak. Og dette her er for alle sammen. Og da teller vi ned 4, 3, 2, 1 Ottar! Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa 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 Mannegruppa